I løpet av hele denne programserien så har vi fått milliarder av tips og forslag. Men så er det noen forslag som skiller seg litt ut. Blant annet ett som vi la veldig merke til, som handler om vakuum. Om rett og slett å klappe ting sammen med vakuum. Fjerne luft inn i noe, og dermed bare se det kollapse. Og det kommer fra disse to her, fra Laurits og Tom. Er det sånn dere driver med hjemme, Laurits, å klappe sammen ting med støvsuger og plastpose? Nei, ikke hele tiden, men noen ganger. Noen ganger, ja. Pappa er for gal. Men du mener jo på at det skal være mulig å klappe sammen den campingvognen der. Med denne støvsugeren. Ja, det skal gå. Det er jo ikke rare greier, da. Nei, det er ikke det, men du kan jo se for deg at du klarer å sette den her på et rør nede i vannet, ja. Og så suger vannet et par meter opp. Og så kan du da tenke deg at du legger 2 meter vann opp på campingvognet. Det er 16 tonn med vann. Det vil det trykket bli påført overalt. Både på siden og over og under. Men for å få til det, så har vi jo fått med oss Ivar og Rolf. Hva er det du kan bidra med i denne sammenhengen her, Ivar? Nei, vi får nå prøve å få kledd inn i denne vogna, da, så hun blir tett. Ja. Så vi får et vakuum inne her. Og dere driver med presenning og plast og sånn? Ja, vi lager alltid presenningsduk. Men sånne prosjekt har vi jo ikke prøvd tidligere, da, så vi er jo litt... Hva ser du det? Folk bestiller ikke vakuumklapping av campingvogner? Det er veldig lenge mellom. Har du tro på dette? Jeg er vel litt skeptisk, men skal prøve å være positiv. Satt vogna oppe her. Vi trener over, og så skal det sveises rundt. Ja, hvis du skjønner hvem jeg er. Ja, sånn. Der en plass, kanskje? Ja. Hva er det viktigste når du skal klappe sammen campingvognen med vakuum? Det er at du har matchende støvsuger. Dette er jo tross alt TV, det er jo ikke radio heller. Laurits har en veldig fin måte å demonstrere prinsippet. Nå lager du vakuum. Tenk deg at dette er i campingvognen, da skjønner du litt hva det er som er i ferd med å skje. Er det tungt? Så nå skal det tres over sånne hetter, en slags lue på hele vognen. Og så sveiser de den sammen med den som ligger under. Det er bra, da! Det er varmeluft som smelter sammen, da, så det får et vedheft og en sveis. Da. Nå er altså i praksis campingvognen vakuumpakket, som et stykke sommerkotelett. Du sa vi måtte legge støvsugerrøret inni tårnet. Ja, det er jo inni campingvognen det skal støvsuges. Ja. Det er viktig at den blir ren, er det ikke det? Jo, i gang. Laurits, ja? Vil du sette deg i gang galskapen? Nå går gliset til Tom opp, og støvsugeren går. Det er så bra. Det er så kjekt med vakuumpakking av campingvognen. Han drar seg inn allerede. Det kan ikke gå så fort. Tom, det er jo helt sykt. Jævlig, se her. Han begynner å få det vondt allerede. Ta seg knase. Dette her. Oi, der. Hvor føler du nå, Tom, og ser teorien her? Oi, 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 oi! Oi, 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 oi! Hva er sjansen for at den blir seg nå? Nei, da, den vi satser på at de har en sterk lur. Hold litt avstand! Se det der! Vet du, det er noe av det sykeste jeg har sett i hele mitt liv. Å, nå, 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 Rika, nå, Rika! Der gikk taket litt. Sikkert en flotte sånn. Det er kunst, altså! Det er så bra! Oi, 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 oi. Det smelter ikke plass. Nei, det er utrolig at det ikke plassen. Du, er du heller et bedre produkt enn du var klar over? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Så det må jeg si, Tom, det er en fantastisk idé. Laurits, dere er jo geniale. Ja. For nå stopper det veldig.
Jeg er redd for at det er en lekkasje en plass. Jeg tror kanskje at vi skal lete etter en... Et hull, og så hører alle sammen. Så spretter man bare opp igjen. Det er mulig at du må til en rød støvsuger. En rød? Her du en støvsuger til? Ja, en rød, ja. Nå ser på det. Seriekobling. Seriekobling. Du må ikke gjøre hjemme, det er veldig farlig. Vi kan ikke ta ut det, det blir jo et hinder. Ja, den var godt brukt, ja. Dere fant ett lite hål, Ivar. Ja, ett lite. Vi kan kanskje høre om det er siv inn noe et sted. Dup, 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 dup. Kan det være under der, liksom? Ja, der har du... Her er det. Her er det. Fant du det? Ja, ja. Her er det. Stort hål. Ja. Du, se. Jeg må pakke seg. Se når pakker seg sammen med en gang, da. Det var det som skulle. Nå smelter jeg snart. Knase. Nå går han på andre siden. Det er så pervers. Det er helt... Ja, nå er det Ivar. Nå har jeg trua. Nå er Ivar trua. Nå. Og se hele denne campingvognen. Det er ganske solid hold. Kan vi bare teipe over, vet du? Den kan vi teipe litt på. Eller går det hold flere plasser underveis? Oi! Nå, se der. Jeg er redd den går, altså. Pass fingrene! Det er altså en støvsuger. Han er ikke grønn lenger engang. Dette er sånn galskap som passer. Oi! Det er sånn ganske som passer meg. Det går sakte. Det er, liksom, det er mer som et dikt. Det der... Hva syns du? Nei, det føles godt. Ja, det føles veldig godt å se noe klappe sammen. Det er marginalt igjen noe å hente her. Det er jo prisen for å se hva som skjer, da. Ja. Du skal ha helt gjennomsiktig duk. Så. Ja. Tusen takk for en veldig bra idé. Er dette noe man skal gjøre hjemme, Laurits? Sikkert og sikkert ikke. Sikkert og sikkert ikke gjør dette hjemme.